Jeg heter Monica Steinholm og kommer fra Tromsø og er vokst opp der og har gitt ut mange barne- og ungdomsbøker. Og nå har jeg også gitt ut min første spenningsroman for voksne. Det nordnorske landskapet er jo, du har jo fjellene og havet som er veldig viktig. Kanskje ikke tenkt så nøye over at jeg har brukt det så aktivt i bøkene som jeg har gjort før jeg fikk tilbakemelding fra en svensk leser om at hun synes det var så utrolig vakre naturskildringer i bøkene. Karakterene i bøkene mine er jo kanskje preget av å komme fra Nord-Norge der. Det er mye vær og mye vind, og ofte små bygden der folk kjenner alle og kanskje står og kikker litt bak gardinene eller tror de vet alt om naboen. Det leserne får ut av å lese litteratur fra Nord-Norge er jo kanskje kjennskap til en ny del av landet som de ikke har vært i, som gjør de kanskje nysgjerrig på å oppdage hele landet og steder de ikke har vært før.